Hei alle sammen. Nå det snart ett år siden jeg var rundt og holdt foredrag om hva vi hadde tenkt å gjøre og hvordan vi så fremtiden. Vi har hatt veldig mye positiv omtale i media, men vi har hatt også en del negative innspill. Og det greit med stor takhøyde, men diskusjonene bør være internt. Det så ødeleggende for oss når enkeltindivider går ut og, med en høy profil og en, veldig negative mot det som Norwegian står for og det vi gjør. Det skader oss alle sammen, ikke bare den enkelte. La oss gå tilbake litt og memorere for å se liksom, hva som viktig og hva slags tenkning vi gjør. Mange av dere var med i 1993. Og da dere stod uten jobb, og så laget vi det som den gangen het Norwegian Air Shuttle, som vi senere har kalt Norwegian. Men det var faktisk forløperen, og vi fløy så de som da fikk jobb, og det var ikke akkurat noen veldig hyggelige stunder. Særlig ikke for de som ikke fikk jobb i selskapet, og det var tross alt flesteparten. Men vi laget et nytt selskap som gikk helt frem til 2002. Vi skjønte at vi ville få problemer allerede på slutten av 90-årene. For da ble konsesjonene løftet, og SAS og Bråten begynte å krige. Og det er jo alltid ofte slik at den som er sterkest, den vinner. Og i tillegg så hadde SAS tre kongedømmer i ryggen, så Bråten gikk ned. Og før det så hadde jo Color gått ned. Vi var også med andre ord inne på det frie markedet. Nå ble jo Bråten redda i siste liten av SAS da, som hadde kjørt dem i kne. Men det førte også til at vi ble sagt opp 10. januar, kunne vi lese i avisen at Norwegian skulle ned for telling. Og da var det jo å starte på nytt igjen da, og lukke den gamle boka. Vi måtte starte en ny hverdag, og det gjorde vi 1. september. Og de som har hørt meg stå foran brakka hvor vi den gangen holdt til, så sa jeg at jeg tror nok at vi skal greie å overleve med de 4 flyene vi har startet med, eller de 6 flyene vi da var kommet opp til. Men det skulle snart vise seg at vi sto foran helt andre utfordringer. Og de som var vant til å fjerne alle konkurrentene, de fortsatte i samme stilen. Det vi hadde tenkt inntil da, det gikk ganske enkelt ikke. Vi måtte brette opp armene, vi måtte starte på en helt annen, vi måtte starte på en annen agenda. Vi begynte da å fly fra distriktene ut i Europa, og da var det ikke så lett å ta oss, så lenge alt skulle gå gjennom Oslo og Gardermoen. Men på den måten så har vi tenkt kostnader hele veien. Og når vi kom til 2005, så var det en reporter som ringte meg og spurte når vi gikk konkurs, for da hadde oljeprisen passert $50, og da mente han at det var ingen flyselskap som kunne greie, i hvert fall ikke selskap som var så små som oss. 2 år senere så var oljeprisen $75, og da satt vi ned og tenkte, hvis denne ferden fortsetter, hvordan vil dette gå? Og da fant vi ut at vi kommer til å gå konkurs hvis vi ikke velger en annen strategi. Det førte til at vi gjorde den ordren og kjøpte 42 fly, som senere da ble utgitt til 78. Det er det som er grunnen til at vi i dag er levedyktig. Og vi ser rundt oss, så for hva som har skjedd, jo, vi fikk den europeiske luftkampen. Vi fikk lavprisselskapet Easylet og Ryanair, som entret arenaen på en helt annet kostnadsbilde enn de konkurrentene vi var vant til. Hadde vi flyttet de gamle flyene, så hadde vi i dag vært ferdige. Vi hadde ikke hatt muligheter. I dag har vi gjort en ny bestilling, og vi prøver å se inn i fremtiden. Men jeg vet, det er ikke så lett for alle sammen å forstå det bildet du ser inn i fremtiden. Men vi har gjort oss noen lærdommer av det vi har vært inne på. I 2005 var det vel, så gikk vi inn i Polen. Vi satt opp en administrasjon, vi hadde innleide piloter og innleide kabinansatte. Vi greide ikke å konkurrere, vi fikk for høye kostnader. Det viste seg det at de kostnadene som da, vi da fikk i fange, de var ikke mulig å konkurrere med.
Fordi andre gjorde det annerledes. De satte baser med innleide piloter og kabinansatte uten noen som helst administrasjon. Det er ikke mulig i fremtiden å konkurrere på en annen måte. Det er jeg helt sikker på. Du greier ikke å ta de ekstra kostnadene på så få folk som du vil ha på en base. Du må med andre ord velge en annen metode. Du må prøve å unngå det å ta de kostnadene som du vil være, opprette en HR-avdeling, opprette et selskap, ha en daglig leder og så videre, som jo loven krever hvis du gjør det på den måten. Det er det som vi gjør nå i Spania. Vi har innleide folk, og det er det vi kommer til å gjøre. Vi kaller ikke et B-lag og ikke et A-lag. For meg er B-laget minst like viktig som A-laget. For meg er det ingen forskjell, enten du kaller det A eller B. Vi har tenkt vi investerer masse ressurser og penger i disse folkene, og vi har tenkt å ha dem i lang tid. Og når vi velger denne metoden å gjøre det på, så er det for å være konkurransedyktige i de landene vi går inn i. Vi kommer til å gå inn i masse land. Vi kommer til å sette opp mange baser fremover hvis vi lykkes i strategien fremover. For en ting er jeg sikker på, hvis vi ikke gjør dette, så kommer vi til å bli tatt. Jeg har vurdert faktisk, og jeg har tenkt veldig mye på dette her, hva vil skje i fremtiden. Vi har gått fra et nasjonalt selskap til å være et skandinavisk selskap, til å bli et europeisk selskap. Vi kommer til å starte langdistanser, og vi kommer til å bli et globalt selskap. Og denne globaliseringen, den kommer enten vi liker eller ikke. Vi skulle gjerne vært et nasjonalt selskap og bare beskytte oss, men det går ikke i fremtiden. Da risikerer vi de arbeidsplassene, alle arbeidsplassene. Ikke bare piloter og kabin, vi risikerer at vi går under. For det har selskapene gjort i massevis. Historien er full av selskaper som har gått over ende fordi de har valgt feil strategi. Det er nok å nevne Flyme, du kan nevne Colliery, du kan nevne Bråten, som jo har klart seg som et failing firm. Tror vi at det stopper der? Når vi ser hva som skjer nå rundt oss, vi ser at det maler går, vi ser at det spenner er gått, og det vil ikke stoppe der. Jeg tror faktisk at så mange, mye som 80% av de halene du ser rundt omkring i dag, de vil skifte farge og de vil endres. Mitt anslag er at 80% av selskapene rundt i Europa vil være borte i løpet av de neste 10 årene. Og det er fordi at selskapene greier ikke å innse de endringene globalt som skjer. Mange sa at den måten vi gikk frem på i Finland, og den etableringen vi gjorde i Finland, den var helt forferdelig. Ja, var den det? Vi har faktisk skapt en base som er hvor folk liker seg veldig godt. Det er de samme folkene som jobber der i dag, som den gang vi ansatte de. De jobber som innleide. For meg er de like mye Norwegian-ansatte som alle andre. Og så mye penger som vi har investert i det, vi kommer ikke til for meg er ikke dette noe korttidsgreier. Dette er langtidsgreier. Og vi har hatt en fantastisk suksess i Finland. Vi har hatt fantastisk flinke ansatte der borte. Og vi har faktisk revolusjonert det finske innenriksmarkedet og det finske utenriksmarkedet. Og det har vi greid på den måten vi har etablert det. Vi har ingen administrasjon i Finland. Og det har gjort at vi kan fly på så lave kostnader at vi bare det første året har vi nå flytt over 1 million passasjerer. Akkurat slik kommer til å gjøre det på alle basene fremover. Globaliseringsprosessen, den vil treffe luftfarten enten vi liker det eller ikke. Og den kan vi møte enten ved å prøve å isolere oss, da vil vi gå konkurs, eller vi kan innrette oss, vi kan adapt to the changes som vi alltid har gjort og som vi ser vil komme fremover. Da må vi være veldig effektive, og vi kan ikke bygge opp personaladministrasjoner fra land til land. Vi må gjøre det på en mest mulig effektiv måte. Og det betyr ikke at vi ikke skal ta vare på alle de ansatte vi har, eller de innleide. For meg er de innleide like viktige som alle. De er
de går i Norwegian-uniformer, og de absolutt likeverdige for meg som alle andre. Det bare system og konkurransesituasjonen har tvunget oss til å velge et system hvor vi ikke kan ha sette opp selskaper og sette opp personaladministrasjoner, HR-ansvarlig og så videre, fordi konkurransesituasjonen er slik at det ikke er mulig, da vil vi pådras for høye kostnader, og vi vil gå ned. Så skal vi overleve, skal vi ikke? Skal vi velge å vokse? Vi har egentlig ikke noe valg. Vi må gjøre det som er riktig for å få en mest effektiv og kostnadsdrivende organisasjon fremover. Og dere har alle muligheter. Dere har alle muligheter til å være med på dette. For de som ønsker å gå ut som skipperkandidater, ja, de vil få alle muligheter til å gå ut på masse forskjellige steder i verden, masse spennende steder, og kanskje komme tilbake da etter en 2-3 år. Og da vil det være helt sikkert åpninger for skippere, for vi vil vokse hele tiden. Eller dere kan velge den motsatte veien, som jeg vet noen har vært ute med i media i dag, at alle skal være ansatt. Da vil vi være blant de 80% som forsvinner. Og vi i ledergruppen, og Bjørn Kjos, han kommer aldri til å gå den veien. For meg betyr hver eneste ansatt i Norwegian like mye som den enkelte gruppen som har andre oppfatninger om fremtiden. Mao sa i sin tid splitt og hersk. Men skal huske at det er ikke noen av de landene som har utøvende splitt- og hersk-taktikk som har overlevd. Men det skal vi også være klar over. En splitt- og hersk-taktikk, det vil også senke selskapene. I lengden så vil det aldri kunne fungere. Vi må stå samlet, for det er bare samlet vi er sterk nok til å møte den fremtidige konkurransen. Så mitt budskap er, vi må stå sammen, og vi må akseptere konkurransen. Det er ikke Norwegian som bestemmer hvordan vi skal konkurrere fremover. Det er den globale konkurransen vi møter ute som bestemmer. Vi må velge å bli den mest effektive spilleren, enten vi spiller i Thailand, vi spiller i Kina, eller vi spiller i Spania, eller vi spiller i Finland, eller vi spiller i Skandinavia. Bare på den måten skal vi greie å sikre arbeidsplassene, og det er sikring av arbeidsplassene som er det helt essensielle. Jeg har ikke tenkt å være blant de 80% som forsvinner. Norwegian skal bli blant de 20% som overlever. Og det kan vi bare greie hvis vi står sammen.